Hvorfor er det viktig at helsepersonell engasjerer seg i kampen mot klimaendringer og tap av natur? Global oppvarming er en alvorlig trussel mot den fysiske og psykiske helsen til flere generasjoner over hele kloden. Den skader direkte gjennom ekstrem hete og naturkatastrofer, og fører indirekte til vannmangel, matmangel, psykisk lidelse og økt spredning av infeksjonssykdommer. Vi vet at kvinner og barn er de som rammes hardest av klimaendringene. Og vi vet at det kommer til å bli millioner av klimaflyktninger i årene som kommer. Klimakrisen er en av vår tids største folkehelseutfordringer. Det i seg selv er god nok grunn til at vi, helsepersonell, bør engasjere oss i disse viktige spørsmålene. Vi som helsepersonell er i en helt unik posisjon til å synliggjøre de dramatiske og til dels fatale konsekvensene av klimaendringer for liv og helse. Det er jo en av våre helligste plikter som leger å bidra til å forebygge sykdom. Derfor er det viktig. Derfor er det viktig. Derfor er det ikke bare viktig, men selvsagt at vi skal engasjere oss. Også du kan bidra. Studier har vist at befolkningen generelt har stor tiltro til hva sykepleiere og leger sier, gjør og hvordan de oppfører seg. Vær en bevisst forbruker, velg miljøvennlig transport. Vær en pådriver for klimabevissthet i helsevesenet. Vi kan engasjere oss i den kampen her ved å opplyse og sette et større fokus på de helsemessige konsekvensene av klimaendringer og naturkatastrofer, og aktivt arbeide for forebyggende helsetiltak. Like naturlig som det er for leger å snakke om helsekonsekvensene av røyking, må man også snakke om helsekonsekvensene av klima. I 2019 vedtok Legeforeningens landsstyre en klimaresolusjon. Vi skal være en pådriver for økt kunnskap om helseskader som følge av klimaendringer. Alle kan spre kunnskap, snakke med kollegaer og pasienter, delta i aksjoner. Vi i Norsk Medisinstudentforening mener at vi bør få inn helsemessige konsekvenser av klimaendringer som en del av utdannelsen vår, slik at vi får økt kunnskapen blant helsepersonell. Kunnskap er makt, og den må vi bruke for et bedre klima. Videre kan vi jobbe for å driv helsearbeid på en mer bærekraftig måte. Vi kan feie for egen dør. Helsevesenet står for ca. 4-5% av globale klimagassutslipp. Påvirker helsetjenesten der man jobber i at helsetjenesten virker på en måte som er minst mulig klimaødeleggende? Vi kan flytte på våre penger. Helsesektorens fonds- og pensjonsmidler bør ikke investeres i klima- og miljøskadelige virksomheter. Det som er spesielt i helsetjenesten er medisiner, sånn at det å utvikle krav til medisinprodusentene i forhold til klima og miljø. Vi kan engasjere oss lokalt og nasjonalt. Vi kan skade også ved bare å være passive. Vi jobber ikke i et vakuum. Og gjennom forskning, aktivisme, debatt og samtale må vi øke bevisstheten og ansvarliggjøre våre politikere. God klimapolitikk er god helsepolitikk. Her har vi sjansen. Bli med og engasjer deg nå.